Yes, så på igjen F-nøkkel. La oss si at jeg skal vise noen noter som er litt dypere. Så kan jeg trykke på Q for clef. Nøkkel betyr, er clef på engelsk, så nå snakker jeg om nøkler som viser om du er her oppe eller her nede, eller på en måte om du er lyst eller mørkt. Så G-nøkkel, F-nøkkel og så videre. Du trykker på Q, så kan du velge nøkler. Og her kommer altså G-nøkkel, treble clef. Det er den først som kommer opp, og så kommer bass clef, og den heter jo bass fordi man gjerne bruker den i bassregister. Så trykker jeg på den, og da får jeg med en gang den opp. Så tror den at jeg vil bytte tilbake til G-nøkkel med en gang, men det vil jeg ikke, så jeg bare markerer den og trykker på delete, eller backspace. På den heter F-nøkkel fordi at når du begynner å tegne den her sånn, altså den nest øverste linja, jeg skal zoome enda mer inn på den, så dere er ikke helt sikker på dere selv, nest øverste linja, så er den tonen en F. Og det er ikke en hvilken som helst, det er den F-en der. Så nest øverste linje på G, nøkkel, er den G-en der. Nest øverste linje på F-nøkkel er den der. Det som er så kult, som er så lett å huske da, er at dere husker hvordan jeg fikk dere til å lære den første tonen, og skal jeg slette alt dette sure her. At den første tonen, beklager, må bruke begge hender. Den første tonen jeg lærte dere i G-nøkkel var C-en midt på piano. Den C-en her, som er linja under under systemet. Det som er så kult er at hvis vi skal skrive den samme tonen men bruke F-nøkkel, sånn, linja under F-nøkkel, da blir det linja over. Så det er samme tone. Bare notert på to forskjellige måter. Så hvordan skal du notere den da? Skal du notere den sånn eller sånn? Jo, det kommer helt an på. La oss si at jeg har laget en melodi som begynner langt her nede. Så er det lurt å bruke F-nøkkel, sant? For da kommer jeg fra her nede, og da det går helt fint å bruke et par hjelpelinjer, altså det kan godt gjøre, liksom, hoppe litt opp. Det går helt fint. Men hvis jeg kommer helt liksom langt opp her, sånn at det blir mange linjer, så bør jeg vurdere å bytte til G-nøkkel. Så velg den nøkkelen som bare virker mest hensiktsmessig. Normalt sett, altså det er ingen problem for profesjonelle musikere å lese i hvert fall tre linjer. Det er helt uproblematisk. Det er mye bedre enn å bytte nøkkel i hytt og gevær. Men, så, den tonen er den samme. Lær det. Lær at det er en C. Så hadde vi da huskeregelen face på mellomrommene på G-nøkkel. Jeg har en huskeregel også på F-nøkkel. Og den huskeregelen er også for mellomrommene. For hvis vi tar mellomrommene, så blir det A, C, E, G. Da har vi huskeregelen all. Cows eat grass. A, C, E, G. All cows eat grass. Og da er det ikke en hvilken som helst N, B, N, B. Det er ikke en hvilken som helst A. Ikke en hvilken som helst C. Ikke en hvilken som helst E, og så videre. Det er så, midt C. Drøyt en oktav under. A, C, E, G. All cows eat grass. Så vi kunne også, hvis vi hadde notert Lisa gikk til skolen en oktav under det vi gjorde i sted, så kan vi ta utgangspunkt i all cows, så det er en C, sant? Så vi kan ta utgangspunkt i den C-en der. Og da blir det, ikke bry dere om at det blir rødt forresten, det er Sibelius som tror at jeg skriver for sopran eller et eller annet sånt, og at det blir alt for dypt for en sopran å skrive og synge, som er helt riktig. Så men, ikke bry dere om det. Så Lisa gikk til skolen. Sånn, der har du notert for F-nøkkel, Lisa gikk til skolen. Greit. Nå har jeg snakket mye om tonehøyder, og jeg anbefaler å se dette flere ganger. Noter gjerne spørsmålet allerede til første time, sånn at dere kommer inn i dette så fort som mulig, for det er så viktig å ha dette her på plass. Det finnes også selvfølgelig mange instruksjonsvideoer på både norsk og engelsk på YouTube, som kanskje er vel så pedagogisk lagt opp som dette her. Så sjekk gjerne ut dem også, hvis dere ønsker det.
Men jeg må gå videre til å snakke om rytme, fordi at som sagt, det to typer informasjon som man får med noter. Det tonehøyde, som altså uttrykkes ved både en valg av nøkkel, og hvor høyt opp eller lavt nede de plassert i forhold til disse strekene her. Om det jo høyere oppe, jo lengre opp på piano kan du si, eller hvis jeg skal relatere til stemningen, jo mer da lyst blir det, i motsetning til mørkt, som da lenger nede i notesystemet. Så var det da i tillegg til å gi informasjon om notehøyde, så var det da rytme. Og det der det kommer inn om notene fylte eller ikke fylte, kall det svarte eller hvite. Så svart note, nå ser den blå ut på Sibelius da, men det bare fordi jeg har markert den. Hvis jeg gjør sånn her, så den svart. Svart eller hvit. Eller om den har hals, dette kaller vi hals. Eller om den ikke har noen ting. Om den har hals og i tillegg en liten hale. Den her kaller vi hale, den lille snurrige her, hvis dere ser det. Jeg kan zoome enda mer inn for å være sikker på at... Oi, oi, oi. Sikker på at musepekeren syns. Den her kan man hale. Alt dette her går på rytme. Noen kan ha flere haler. Alt dette her går på rytme. Og det egentlig veldig... Det egentlig veldig greit. Først så kan jeg ta... Dere ser det går streker her. Og så videre. Hver sånne strek markerer på en måte en boks, og en boks det en takt. Her vi i 4/4 takt. Det burde stått notert, men jeg skriver nå 4/4 takt. Sånn. Du kan også faktisk velge det symbolet der, C. Det en musikkhistorisk grunn til at en C blitt en 4/4 takt, men det en fra middelaldernotasjon, og jeg skal ikke gå inn på det, men en huskeregel kan være at C common, vanlig takt. Det ikke det som grunnen til at det heter det, altså. Det noen, på noen steder på nett så vil de si det at det liksom common, at det grunnen, men det ikke det, altså. Men det en fin huskeregel, så du kan notere det på hvilken måte du vil. Men jeg velger det sånn, 4/4 takt. Så da teller vi til 4 igjen i 4 takt. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så da en takt da 4 slag. 1, 2, 3, 4. Neste takt. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og så videre. Hvis jeg bruker en tone som hvit, ikke fylt, og ikke har noen hals på seg, så det 4 slag. Så da teller jeg 1, 2, 3, 4, da holder jeg den 4 slag. 1, 2, 3, 4, stopp. Så kan jeg ha den hvit, men med hals. Da den også lang, men ikke fullt så lang. Da den halvparten så lang, dere ser jeg får plass til 2 av dem i en takt. Så da må hver av dem bli 2 slag. Så fylt, nei, men ikke fylt, hvit med hals 2 slag. Så jeg skal nå ta denne knippe, eller synge denne rytmen her, så blir det 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, og så videre. Videre så kan jeg få lavere og lavere notverdier, altså at de kan gå fortere. Nå lar jeg dem være svarte. Da de halvparten av delen. Dere ser at Sibelius skjønner, og noteskriveprogram generelt, skjønner med en gang dette hva jeg mener. Når jeg har valgt den svarte, så går det 4 i en takt. Pugg dette her, eller bare sitt og lek dere på noteskriveprogram, så skjønner dere fort greia. Så det en halvering. Hvis jeg legger på haler, så blir det halvering av det igjen. Oi, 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 nå hoppet den langt av gårde. Så skal jeg zoome litt ut, sånn. Og så hvis jeg skal halvere dem igjen, så ser dere at de får enda en hale på seg. Og så sier du hale, men det var ikke hale sånn her. Jo, det var det jeg kalte hale, den som stakk der. Men det egentlig det samme, fordi at altså, i stedet for å...
når to noter ved siden av hverandre, så pleier vi som regel, da det finnes noe unntak, og det kommer jeg tilbake til, men vi pleier som regel å notere det sånn at på en måte halene går inn I hverandre. Så det liksom det samme. Den har samme noteverdi som den. Så det sånn, den der har akkurat samme noteverdi som en av de her. Så. Og sånn, hvis jeg vil ha det fortere og fortere, så kan jeg egentlig bare ta flere og flere sånn her, legge til flere og flere, kall det streker der, eller på fagspråket da, haler. Sånn, da begynner det å bli plass til fryktelig mye antakt. Så hvis jeg skal si rytmen her da, velge litt langsomt tempo. 1, 2, 3, 4. Oi, sånn, nå ser dere. Ok, 1, 2, 3, 4. Da, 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 da. Sorry, jeg må skrive det. Raka taka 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 taka. Raka taka la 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 la. Ja. Det blir vanskelig å si fort. Dere skjønner poenget. Og dette kan dere da bruke til å notere rytmer. Så det egentlig det grunnleggende. Og dere kommer langt med dette her, og så det noen triks jeg må lære dere. Men det tror jeg tar I neste video, for jeg ser at jeg ferdig med å gå tom for batteri. Takk for nå.